Jeg sitter her med bena godt trukket opp under meg. Jeg koser meg og slapper av. Det er så lunt, fredelig og trygt her inne i denne lille hulen min i klippen. Jeg lener meg tilbake, kjenner selv den urokkelige materien i fjellet. Den mest urolige, fryktsomme og skjelvende hadde jeg unnet denne plassen min her i klippen. Her er så stille og sikkert. I går gjorde jeg en smertelig erfaring. Jeg kravlet mot utgangen og tittet ut. Under meg frådet blåsvarte bølger. Det var som om de prøvde å strekke seg så langt opp etter fjellveggen som mulig og grafse etter meg. Så vil jeg dra meg ned i dypet. Og som du ulte der ute, vind og bølger, alltid et eneste brøl. Et brøl virker skremmende. Plutselig så jeg min omstendighet, og kjente at jeg liksom begynte å stivne. Og jeg er helt sikker på at øynene mine var store og svarte, og at jeg var hvit i ansiktet. Jeg merket at jeg tok hånd for øynene, mens jeg ropte ut i alt brølet, kavet, håpløsheten. Ja, det som ville vært døden for meg. Hjelp meg, Jesus! Med ett ble jeg oppmerksom på at jeg sitter jo her i fjellhulen med hele meg. Det var bare blikket mitt som hadde tatt feil retning. Derfor. Ja, bare derfor kom alle disse følelsene. Ja, jeg sier virkelig et lettelsens åh. Her i ordet som er deg, Jesus, er vernet om mitt liv. Her er det ly for enhver storm. Er det rart at jeg lykkelig strekker meg ut i hele min lengde her i grunnfjellets trygghet, mens mitt hjerte synger?